Altså når man kommer inn og er med på en fødsel da, så er det jo spenning. Jeg må innrømme, enda så er jeg spent. Vi er på to forskjellige steder, jeg er på føden og på barsel. Vi tar imot og viser omsorg, vi vasker, vi rydder, vi driver ammehjelp. Alle nyfødte må ta førseltest da. Ja. Det vi har som mål er at det skal bli en trivelig, positiv stund etter ungen er kommet til, og gjøre det hyggelig og noe de huser, og så de får en god start. Det er friske folk vi holder på med, og det er mye glede, og det er mye latter, og det er barseltårer, og vi har hele pakka. Det er en herlig arbeidsplass. Og her har vi noen navn på luringa. Du frem med tunga di. Hun er en kjempehyggelig kollega. Hun er presis, artig, hun har humor. Det er jordmor, god kollega. Faglig er hun dyktig. Hun gjør en kjempegod jobb. Nå har vi Veiden, fått hørseltesten på høyre side. Mm. Og så Annike Sund siden halv sju. Hennes sterkeste side må være det at hun er... Altså hun respekterer alle, uansett hvordan de er. Det er aldri noe negativt å få høre. Det er artig å jobbe med både barnepleierne og jordmødrene. Vi har det mye moro, vi har mye alvor i lag også, det har vi. Frøkene her, da må vi komme litt, vet du. Det liker vi. Sånn. Ja, må punkte deg litt, vet du. Da ser vi at kanskje ikke jeg får til for eksempel mammehjelp. Og det kan være kjemi, det kan være noen er flinkere enn meg. Det har vi et liten terskel på å gå ut og få noen andre inn. At kanskje du gjør det bedre der. Det er fint å kunne gjøre på jobb uten at det er nederlag. Og så er det jo positivt å få være med på at en unge blir født. Da. Det er jo det beste en kan være med på. Ja. Å se den mor og far, kanskje førstegangsfødende, da er jo livet de synes forandret. Mm. Bare å få være med på den stunden, da er vi heldige. Ja. Er det blir en fin atmosfære inn på en fødestue. Når de får den urykket og er så lykkelig, det er rørende. Hvis jeg har hatt en dag på føden da, med mange fødseler, kjempetravelt, så svever jeg litt. Og hvis alt har gått i boks, bare sånne flotte fødseler, så blir den litt sånn overlykkelig og sånn yes, og så går den hjem og har litt energi. Ja.